Håkon Lorentzen, du kommer inn på, og det svarer du kontant og lynkjapt med mål. Fortell litt om det du så først, og så kan du fortelle litt om kampen etter. Nei, det var en litt, vi fikk jo en best mulig start da. Vi skåret tidlig og ligger seg da lavt, men vi får heldigvis en ganske kjapp redusering etterpå. Og da, fremdeles de kommer til å ligge lavt, vi vet at de er sikkert fornøye med et poeng, men når vi får 2-1 der ute i andre gang med Vals, så må de løfte seg, og da vet vi at det kommer til å åpne seg mye rom, så da var det bare gøy å komme inn på. Ja, så kommer du inn på, som sagt, og det takker du og bukker for, og så putter du ballen i målet. Hvordan var du på der? Det var gøy å komme inn på. Mye tette kamper, og vi må bruke hele troppen, så selv om vi selvfølgelig vil spille mest mulig hele tiden, men det er godt å komme inn på og bidra. Hvordan er både formen og sånn ellers med deg? Formen er fin. Vi gleder oss til resten av slutten av sesongen nå, så det er spennende å se hva plass vi ender på. Nå ligger dere på femteplass i serien, en kamp mer spill enn de som ligger over dere. Litt om perioden som har vært. Ja, det er mye kamper nå. Nå blir det en tøff kamp igjen mot Lillestrøm. Alle kamper er jo for så vidt tøffe nå på slutten. Folk må kjempe enten i toppen om kvalik eller i bunn om nedrykk. Og alle har noe å spille for stort sett. Så det er tette jevne kamper hele tiden i Obos-ligaen. Så det blir tøff fremover. Men vi har en god stall som jeg tror vi kan bruke bra. Ja, for nå har dere virkelig løftet dere. Det har, som dere sier, en god stall og bred stall, ikke minst. Tidligere så var det snakk om at dere var slitne, trøtt i beina, mye kamper. Føler du nå at dere har klart å bli kvitt litt av det? Ja, vi får brukt hele stad. Vi har mange gode spillere, og det føler vi har vært over. Vi er heldige å miste Vål med skade og sånt, men vi har spillere som kommer inn og tar opp kampen og gjør gode kamper. Så det er veldig gøy å se at vi har spillere som kan komme inn og bidra, og vi har en god brei stad som vi vet vi kan bruke. Og vi er selvfølgelig litt trist å miste spillere, men vi vet at det kan komme inn andre spillere som er veldig gode. Helt til slutt, det er som du sier, kamper igjen. Nå er det Lillestrøm neste. Hva skal til for å holde plassen og kanskje komme høyere opp på tabellen? Vi må fortsette som vi har gjort hele sesongen, egentlig. Vi må fortsette å spille vårt spill. Gjøre det på vår måte. Det er det eneste som fungerer for oss. Vi vet at hvis vi skal begynne med lange baller og spille på resultat, så er det ikke der vi er gode. Vi må fortsette å angripe og spille vårt spill, og da vet vi at vi er gode nok på vårt beste til å hamle opp med hvem som helst. Da håper vi det. Lykke til. Takk for det.